Anse, sånn ble det ikke. Hva er det som har skjedd? Nei, jeg har fått en overbelastning i begge beina faktisk. Så det har plaget meg i noen uker, og nå måtte jeg rett og slett kaste inn håndkle. Jeg har ikke fått til å danse en uke her, så det er veldig kjedelig. Jeg hadde håpet å være med noen uker til, men sånn ble det. Hvordan går det med deg nå da? Det går bedre, men jeg må avlaste litt og sørge for at det ikke blir noen mer skader da. Så det går jo bra, men jeg skal jo, ja, det er jo litt sånn trist å stå og se på, men på en annen måte også har jeg fått oppleve så mye fint da. Så jeg må prøve å ta med det, og er veldig glad for at jeg ble med i skadedansen. Det er vi veldig glad for også, Maren. Og du har hatt en utrolig tøff uke. Det er det ingen tvil om. Nå kommer jeg fra MR, hvor jeg har vært og sett at jeg har en liten stressreaksjon i et par knokler nedi foten, og de som går ut tærne. Skulle ha vært med litt lenger. Da mister vi team member, da. Ja, vi mister en jente. Det er jo veldig kjedelig. Det er over nå. Men på annen side også har jeg fått vært med på utrolig mye fint, og vært i kjent med veldig mange fine folk. Jeg kjenner nok mest til å savne miljøet, liksom, og de som har vært med her, både foran og bak kamera. For det er jo en gjeng som jeg har blitt veldig glad. Den teknikken og det superarbeidet du leverer i dag, det var veldig, veldig bra. Du hadde et fantastisk uttrykk å leke med, og du går liksom rett inn i rollen. Dette er det beste jeg har sett av deg til nå. Dette her var emosjonell tortur. Jeg elsker deg! Det har gitt meg mye på mange forskjellige områder. Jeg er helt sikker på at det er på en måte min vei tilbake til Hopakki i natt, så jeg er veldig glad for at jeg ble med. Takk til Filip da, for at han har gitt meg masse danseglede, og jeg kommer til å savne han alltid. For dansen til deg, Maren. Ja, det var veldig bra. Det var veldig bra. Det var veldig bra jobba, Filip. Ja. Veldig, veldig bra. Maren, altså, dette har jo vært to tøffe uker. Først så ryker altså OL-drømmen, og så ryker skal vi danse-drømmen uka etter. Hvordan har vi det da? Nei, jeg har det jo fint utenom deg også. Det går bra. Men jeg er selvfølgelig veldig trist å stå her og nå. Jeg skulle gjerne danse med Filip. Det er jo dumt å måtte trekke seg, for jeg ville jo heller blitt stemt ut, selv om det høres rart ut. Så, nei, det er trist, men sånn ble det bare. Jeg får ikke gjort noe med det. Sånn er livet. Hvordan har det vært å danse med Maren denne høsten, Filip? Ja, for det første så er hun et utrolig forbilde, selvfølgelig. Det har vært helt... Det har vært helt fantastisk å danse med hun nå. Hun har lært meg så mye også, som jeg kan ta med meg videre i livet. Og man ser jo bare selv at hun bare presser seg selv og vil så mye mer, og det er skikkelig fint. Maren og Filip, og Knut Barn, tusen, tusen takk for underhånd. Vi gir en stor rungende applaus til Maren! Og da er det alltid sånn at andre fem barnehører, de har danset én gang.